har nesten vokst opp i bransjen her. Når det blir samfunnskritisk, da ser man også hvor viktig det er at vi er med på å sikre at alle får de varene de trenger. Nå har vi alltid hatt strenge rutiner når det kommer til det med vask og hygiene, men nå har vi virkelig måttet øke det 100 ganger. Vaske hender, vaske kasser, så mange ganger det lar seg gjøre. Kjøleskaper, dør og håndtak. Vi har måttet ta vekk brødskjermaskinen. Tap på app når man skal betale i kassa. For meg er det å ha sikkerhet for kunden egentlig alt for meg. Vi har mat, lagrene våre er fulle. Leveringer som kommer klokka 6 om morgenen. Vi har mennesker på lager som jobber på spreng. Hold jula i gang, som alltid. Det er alltid nok varer. Ikke noe å stresse med. Det i seg selv er trygghet. På mandag var det veldig godt å være på jobb. Folk har funnet seg ro, folk har tatt hensyn. Vi står faktisk en meter unna hverandre. Mennesker som har vært inne i ettertid har vist at vi klarer oss. Jeg merker jo nå at når jeg kommer på jobb, så får vi veldig mye ros og skryt fra kunder. Så nettopp takke for at vi kommer på jobb. Jeg tror jeg egentlig aldri har måttet tenke over hva slags viktig del vi er av samfunnet.